Klippfisk fra Norge en nasjonalrett her I Brasil. Det henger sammen med at Brasil den største katolske befolkningen I verden. Forklaringen får du her I denne reportasjen fra katolsk.no. Samba og bacalao står på programmet når Norges sjømatråd markerer opptakten til årets karnevalsfeiring her I Rio de Janeiro. Og selvsagt kan den norske fiskeriutsendingen danse samba. Det mange mennesker som faktisk ikke så glad I å delta direkte I karnevalet, for det så kaotisk og mye mennesker, så de foretrekker på en måte en litt mer ja, roligere feiring, og da dette et kjempegodt alternativ for dem. Bacalhau da Noruega heter den norske klippfisken her I Brasil. Og det ingenting brasilianerne I større grad forbinder med Norge enn denne populære festmaten. Det jo spesielt siden det så sterkt tilknyttet høytiden når familien samles, og det følelser rundt det man gjør. Sånn som man for eksempel gjør I Norge når man spiser pinnekjøtt eller utefisken eller ribben. Så det akkurat samme profilen som bacalhauen har for brasilianerne. Men selv om produktet populært, så konkurransen hard, og det gjelder å nå frem til nye brukere. Sosiale medier viktig, og Sjømatrådet har nå hele 65 000 brukere på Instagram. Interesse muito grande como receitas, dicas de produto, como identificar, escolher o tipo de peixe, como salgar, cortar. Então a gente faz esse trabalho institucional mostrando a origem do produto, né, Noruega, como pesca. Bacalhau har vært en delikatesse I Brasil I flere hundre år, og I dag en nasjonalrett her I Latinamerikas største land. Det startet etter at de europeiske kolonimaktene kom til området. Portugiserne var jo de som introduserte det her produktet I Brasil. Det var jo helt ypperlig å ta med seg på lange reiser, fordi at I og med at det fullsalta og det tørka I tillegg, så ville det ha veldig god holdbarhet så lenge det var lufting der den ble oppbevart. Men klippfiskens popularitet handler ikke bare om smak og holdbarhet. Den handler også om tro. For det var kirkens forbud mot å spise kjøtt på helligdager som ble startskuddet for suksessen. Ja, den katolske kirken vedtok jo at folk skulle faste, og da var klippfisk et veldig godt alternativ. Og for fisk kunne man spise, men ikke kjøtt. Så det ingen tilfeldighet at verdens største katolske land elsker bacalhau? Nei, det ingen tilfeldighet. Det var noe som kom med troen, og som portugiserne, når de kom hit, tok med seg og introduserte det fortsatte her. En historie av kollaborasjonen mellom Brasil og Noruega. I dag det klippfisk fra Norge som dominerer I det brasilianske markedet. I fjor ble det eksportert over 15 000 tonn klippfisk, verdt nærmere 1 milliard kroner fra Norge til Brasil. Og når delikatessene bys frem på markedet her I Rio de Janeiro, forventningen stor blant de besøkende. Então, senhora, como foi a comida? Maravilhoso, muito bem feito, um gostinho muito especial. E o que você acha do bacalhau da Noruega em geral? Eu gosto muito, conheço a Noruega, só que quando fui para a Noruega não comi bacalhau lá, fui comer aqui. For katolsk.no, Arnt Stefansen, Rio de Janeiro.